Alors, bonjour tout le monde. Bonjour, madame. Alors, ce mot loisir, c'est un mot nouveau, un peu difficile. Hein? Après l'école, c'est le loisir. Qu'est-ce que c'est l'école? Henrik? School? Oui. L'école, school. Après l'école, Trond? Etter skolen. Etter skolen. I det prosjektet her så er altså tanken at vi skal jobbe med det temaet som handler om fritida, fritidsaktiviteter. Og der så skal vi involvere IKT-aktiviteter, sånn at når vi har jobbet oss gjennom en fase hvor elevene har lært en del ord og uttrykk, og vi har kikket litt på det formelle med språket, så skal vi produsere digitale sammensatte tekster. Men i og med at dette er første gang elevene skal bruke dataverktøy i den sammenhengen her, så må jeg beregne meg god tid. Og jeg vil jo jobbe grundig med det faglige innholdet på forhånd, og jeg vet at det tar litt tid med manuskrivingen. Så vi har satt av 4 uker med en mulighet til å bruke 5. uke hvis det er mulighet for det. Alors, comment traduire en norvégien? Le mot loisir. Qu'est-ce que ça veut dire, Henrik? Fritida mi. Fritida mi. Très bien. Fritida mi. Til det prosjektet her, så går da forarbeidet ut på at vi skal lære oss ord og uttrykk som har med fritida å gjøre. De må lære seg hva heter det å spille fotball, hva heter det å gå på ski, hva heter det å danse, og så videre. Og da ligger det jo en del læring på selve ordforrådet. I tillegg så går en del av forarbeidet ut på å jobbe godt med uttalen. Tonje, ta et av de verbene som du husker oversettelsen på. Chanter. Chanter, très bien. Chanter, chanter. Nager. Nager. Svømme. Svømme, nager. Mm? En bon prononciation aussi. Nager. Når man integrerer IKT-aktiviteter, så er jo det noen ting som skal være bare en måte å jobbe med et tema på. Det er ikke IKT-en i seg selv som skal være det viktige, og derfor så må vi ha et godt forarbeid på det faglige først. Og det andre, den andre forklaringen på hvorfor det er viktig med forarbeid, det har jo med det egentlig å jobbe i ulike faser, sånn at eleven skal klare å være fokusert på én ting av gangen, vil jeg si. Sånn at når vi jobber med ord og uttrykk, så er vi der, og når vi jobber med redigeringen, så er vi der. Alors, Mathias, tu peux lire, s'il te plaît, cette phrase? Je fais du sport. Je fais du sport. Je fais du sport. Qu'est-ce que c'est en norvégien? Bon, jeg spiller, jeg driver med sport. Ok. Tu fais mes devoirs. Mm. Ça, c'est une phrase intéressante. Du gjør leksene mine. Du gjør leksene mine! Tenk dere det da, hvis det kunne vært sant. Det er mange som vil ha det. Men det er en fin setning. Ok. Alors maintenant, on va pratiquer l'oral. Parler français. Mm? Et maintenant, vous allez faire 2 questions. 2 questions que vous allez poser à quelqu'un d'autre. 2 spørsmål. Som dere skal stille til noen andre. Tu fais mes devoirs? Non. Tu fais du sport? Oui. Tu fais du football? Non. Tu nages avec mon frère? Non. Tu aimes faire du cheval? Tu fais un petit... Oui, tu dois traduire. Hver elev skal lage sin egen digitale sammensatte tekst om seg selv og om fritiden sin. Det vi hører på filmen er stemmen din. Og så kan du bruke, i tillegg, eller ikke bare kan du skal bruke også egne bilder. De her uttrykkene og ordene som har med fritid og sånne ting å gjøre, dem skal du nå vise meg at du kan bruke i en større sammenheng. Det er det som er det faglige målet. En DST, som elevene her kaller det, det kommer jo fra Digital Storytelling, altså en sånn digital sammensatt tekst, det er jo en egen sjanger som ikke bør være alt for lang. Så vi opererer med 60-90 sekunder, og det er en fin overkommelig lengde. Vi opererer med
et manus som hvis elevene skriver for hånd, så trenger det ikke å være mer enn kanskje en halv til en side. De trenger kanskje mellom 6, 10, 12 bilder. Det vil være rammene her. Selve manuset handler jo da om hva er det du gjør på fritiden din? Hvem er du? Det er jo lurt å starte med det. Hvem er du for noen? Presentere deg selv, navn, hvor du bor hen, hvor gammel du er. Si litt om kanskje familien din, hvis du har lyst til det, for å få med litt mer. Når vi har framføringer, så skal vi jo vise filmene på smartboarden, også på storskjermen her. Og så skal vi ha uformell respons. Og da gir elevene respons på det de synes er bra, og så bruker vi å gi ett godt råd også. Hva kan du tenke på som kan bli bedre til neste gang? Det den ene måten vi skal vurdere på. Og så skal dere skrive en logg, og det blir også en uformell vurdering. Da vil jeg lage loggspørsmål som går litt på hvordan du synes arbeidet har vært, hvordan du synes læringsutbyttet har vært, hva som har vært bra og hva som har vært mindre bra, og så videre. Skal jeg ta inn den og se på det? Og så skal jeg da vurdere hele arbeidet formelt med en karakter. Og da jo spørsmålet, hva tar jeg hensyn til når jeg skal sette inn karakteren? Det dere sikkert nysgjerrig på, og det jo viktig at dere vet på forhånd. Og det har jeg laget en oversikt over her, og dere får jo det her på papir etterpå. De første gangene jeg vurderer sammensatte tekster, så legger jeg ganske liten vekt, i hvert fall de første gangene, på dette her med hvordan de har brukt programmet. Da legger jeg vekt på det kommunikative aspektet, det at de har fått en uttale som kommuniserer utad, som går an å forstå for en innfødt franskmann. Og jeg ser jo på dette her med hvor mange ord de får vist frem, ikke sant? Hvilke ord de bruker, og så videre, og så videre. De språklige kunnskapene. Etter hvert som de blir bedre, så trekker jeg inn i vurderingen også dette her med hvordan har de brukt verktøyet for å få frem det språklige, det som de kan. Da skal vi starte med manusarbeidet. Og dere har jo fått gjennomgått de tipsene her fra meg på hva dere kan ha med som innhold. Men jeg synes det er viktig å si til dere at det som jeg er interessert i er jo også å se at du kan bruke det som vi har lært. Det er det du skal vise frem, den tematikken der. Er det har bursdag eller bursdag? Min bursdag er på soldaten. Ok, da er timen ferdig for i dag, og da samler jeg inn bøkeren, og så skriver jeg litt respons igjen, og så starter vi opp på fredagen med at dere får tilbake det. Kan jeg få bøkeren da? For å være sikker på at jeg kan få en pekepinn på hvor langt alle sammen har kommet, så tar jeg med meg bøkeren hjem og kikker på det. Og da vet jeg bedre på hva slags type råd trenger jeg å gi til den enkelte eleven. Da har jo vi klart å gjort ferdig manuset vårt. Og dere har kanskje kommet i gang med å øve litt også på hvordan dere skal uttale ordene. Hvis ikke, så har vi tid til å gjøre det også etter hvert. Men nå skal dere jo klare å finne gode bilder som på en måte matcher det dere snakker om, så langt det lar seg gjøre. Mange av dere har jo digitale bilder hjem, og det er jo helt greit. Da kan dere ta med dem på minnepenn, eller dere kan sende på mail til dere selv. Men så er det jo også en mulighet til å gå og hente bilder på nettet. Men hvordan er reglene der da? Har vi lov å bruke hvilke som helst bilder på nettet? Nei. Nei, sier du Ingevild. Hvorfor ikke? Fordi det er noen som eier bildene. Hva legger vi i det da? At det er noen som eier dem? At det er noen andre som har tatt bildene liksom. Ja. Og det betyr at vi kan ikke bare gå på nettet og hente hva som helst. På samme måte som dere ikke kan gå på nettet og hente ut noe fra en tekst der og bruke det inn i deres egen tekstproduksjon. Det er ikke lov det heller. På samme måte kan dere heller ikke bruke hva som helst av bilder. Men så finnes det muligheter. Se her. Multimediabasen er jo en sånn norsk base. Ja, vi har en veldig god base som er multimediaverket i Sverige også. Og forskjellige her. Kanskje dere kjenner noen av hverandre her også. Og hvis vi går inn på en av hverandre her nå. For eksempel den på Flickr. Kan vi se.
Jeg viser ofte til et eksempel som jeg kjenner til, hvor det var en gruppe med elever i Trondheim som brukte et originalbilde som de fant på nett, og så ble det lagt ut på skolens hjemmeside. Det var litt dårlig internkontroll der. Og så viste det seg at han fotografen som da eide bildet, han oppdaget det, og så ble det sendt en klekkelig regning til skolen. Den skolen. Og når jeg forteller den historien til elevene, da blir de litt betenkt. Og på samme måte som vi hadde mulighet til å hente lovlige bilder, så har vi mulighet til å hente lovlig musikk også, og jeg skal vise dere det. Og dere får ikke lov å bruke originalmusikk i deres filmer. Dere skal bruke musikk som dere henter fra den svenske siden her. Multimedia Skolverket. Her er gangen i arbeidet. Altså, du starter med å importere bildene dine. Når du har gjort det, så er programmet veldig sånn lett å forstå, men jeg har jo en guide hvis det er noen som vil ha det. Det er jo ikke noe opplæring i ordets rette forstand, for det er learning by doing. Det har jeg gjennom flere år erfart er det beste. Rett og slett fordi at elevene har så ulikt utgangspunkt. Og jeg er jo bare alene som lærer, og derfor så tenker jeg at det blir for mye misbruk av elevenes tid hvis alle sammen skal være med på en rigid, lærerstyrt gjennomgang av Moviemaker. Kan de rekke opp hånda, de gode hjelperne? Hvem hadde vi gjort en avtale med? Så de personene har gjort dette her før, og kan med fordel spørres til råd da. Og dere er villige til det. Og da, når det er klart, så er det lagringsproseduren. Og det skal jeg komme tilbake litt til, for det er ulike måter å lagre det på. Da er vi i gang. Det er et veldig lett program å bruke. Og husk på at de ungdommene som vi har på skolen nå, for tida, de er jo så digitale, og det her klarer de å finne ut. Altså hvis du sammenligner med mange PC-spill, så er jo det mye vanskeligere enn denne enkle bruken av programmet. Kan du hjelpe meg å legge på den på? Da må du først ta og så laste ned på MP3. Og så legger du den. Du kan ta den opp, ja. Og så tar du også importere audiomusikk. Je m'appelle Ingvild Christiansen. Je 14 ans. Mon anniversaire est le 20 avril. Je suis une bélier. Je n'ai pas de fête. Veldig berikende for meg som lærer i fremmedspråk å bruke lydopptak i undervisningen. Og det åpner jo helt nye dører for oss, og en måte å jobbe på som gjør det mye enklere å fokusere enda mer på muntlig, og det skal vi jo gjøre nå. Vi skal jo fokusere mindre på det her med det formelle og det skriftlige i fremmedspråksopplæringen på ungdomsskolen, og mer på det muntlige og praktiske. Mon loisir. Bonjour, je suis Henrik. J'ai 14 ans. J'habite avec ma mère Brigitte, mon père Vidar. Innenfor rammen av en vanlig time, så rekker jeg jo å snakke med en del elever og få hørt på en del elever. Og noen ganger så har man lyst til å høre litt lengre på en elev og kanskje høre om igjen, og da er det kjempefint å gi elevene anledning til å gjøre lydopptak. Jeg ser en ting her da, og det er jo det at her stopper lyden, ja. Og der har du bildet inn da. Ja, men jeg har spørsmål til det etterpå. Du har spørsmål til det etterpå, ok? Ja. Gjør det. Sånn. Det var veldig fransk. Ja. Eller franses. Ja, den er fin. Ok, da kan du stoppe den. Très bien, les élèves. Alors, aujourd'hui, c'est la grande journée. On va regarder les films qu'on a fait pendant les dernières semaines. D'accord? To ting. Tenk ut om det er to ting dere synes var veldig bra med denne her. Så skal vi be om respons etterpå.
Bonjour, je suis Henrik. J'ai 14 ans. J'habite avec ma mère Brigitte, mon père Vidar et mes sœurs Siri et Sophie. Je n'aime pas faire de cheval et le skateboard. Alors, qui veut commencer? Hvem som vil begynne med å gi positiv respons? Nå må dere bare melde dere på her. Bra stemmebruk. Og... Du hørte tydelig hva han sa. Klarte du å forstå alt også? Ganske god i fransk, altså. Ja. Mye vanskelige ord, men... Ja, men du fikk med deg en del. Veldig bra, veldig bra. Og så, Ina, du sitter jo ved siden av. Ja. Han hadde satt opp bildene veldig fint til det han sa. Akkurat, så du synes at det var godt samsvar mellom lyd og bilde? Ja. Hva betyr det egentlig da? For deg som sitter og kikker på og hører på? Det betyr ganske mye om opplevelsen du får. Ja, riktig. Ingvild, når du så filmen, da du er sikkert enig i de gode tingene som Tonje og Ina sa. Kan du tenke på et råd da? Var det noe du så som han kanskje kunne ha tenkt på til neste gang? Kanskje ikke å snakke så fort, for det ble litt fort og det er litt vanskelig for oss å skjønne det. Så for at du skal klare å få med deg alt som sitter og hører på, så må det gå litt saktere. Ja. Ja. Maintenant, on va terminer le film de Henrik et on va regarder le film de Trou. Je joue avec mes amis à 9 et 10 classes à mon école. Mes soeurs, équipe et Rosenborg et Arsenal. Je joue mon Xbox quelques fois. C'est drôle. Mais je vais vendre mon Xbox et acheter une PlayStation 3. Quelques filles dans le week-end, je fais du ski. Je fais du ski de fond et fais du slalom. Merci bien, Trond. Skal vi starte med å høre hva du selv sier? Litt å høre seg selv snakke. Da hører man, hvordan man snakker fransk feil. Hva man snakker feil på fransk, så kan man prøve å rette opp det og sånn. Ja. Det synes jeg er greit. Ja, synes du at det er lettere å høre det når du har mulighet til å gjøre opptak enn når du snakker i klassen, sant? Mm. Ja. Jeg merket når jeg snakket nå at jeg hadde noen talefeil i fransken, ja. Når jeg hørte meg selv etterpå. Ja. Han Trond hadde jo gjort en spesiell ting der som vi ikke så til Henrik. Han hadde skrevet på noen ordforklaringer. Ja. Ja, hva, hjelper det da? Ja, det er lurt det. Ja. For da skjønner jo vi mer hva han snakker om. Ja, for det var kanskje ord som vi ikke hadde lært enda det da, som han valgte å forklare. Ja. Ja. For han tenkte på målgruppa si at det ikke sikkert alle sammen forstår det her. Når vi lar dem få anledning til å jobbe med muntligferdighetene sine, sånn som vi har gjort i det prosjektet her, så vil jo alle få fram det de står inne med muntlig. Og når jeg har gått rundt nå og hjulpet dem og kikket på de ferdige produktene, så ser jeg jo det at mange av de mest generte elevene i timen, de har jo virkelig blomstret her, for de har fått til lange fortellinger, de har sagt veldig mye på fransk, og det synes jeg er en suksessfaktor da. Jeg adorer le voyage. Pour Noël, j'ai été à CSV Cap. J'ai rencontré de jeunes de Suède, d'Angleterre, d'Italie, de Norvège et d'Allemagne. Voici une photo de Cap. Ja, ha det. Jeg synes det var sykt bra uttale. Det hørtes ut som en fransk dame. Tu entends ça, Emil? Oh, c'est bien. Comme une femme française. Mm? Og det som er så flott å se i den gruppa der, det er jo at det ferdige produktet blir så bra. Selv om det er veldig, veldig enkelt språklig, så blir det så bra, og så gir det så mye glede til eleven å oppleve at just hvor fint det her har vært.